Thank you.
Ja, da vil jeg få lov å ønske velkommen til dette pressebriefet i dag. Og kan også melde om at vi kommer til å avholde slike pressebrief hver dag i ukedagene fremover, så lenge det er nødvendig. Jeg kan også si at de av dere som nå sitter på nettet, de er hjertelig velkomne til å komme her til Helse Nord og Bodø og delta i denne pressebriefen. Jeg kan også nevne om at dere som sitter på nettet kan stille spørsmål til oss under denne seansen på Helse Nord sin YouTube-kanal. Kort fortalt, disse skal da utdype dette nærmere, så kan jeg si at i natt var det relativt rolig. Det betyr ikke at vi ikke fortsatt er bekymret for situasjonen. Og jeg forstår jo godt de pasientene eller pårørende eller befolkningen som blir urolige for denne situasjonen som vi nå har. Men jeg kan garantere dere at vi gjør alt det som er i vår makt til å gjøre slik at dere skal ikke bli skadelidende under de forholdene vi nå har. For å komme nærmere inn på hva som har skjedd de siste døgnet, og hva vi gjør, så overlater jeg ordet til administrerende direktør Øyvind Juel. Takk skal du ha. Når det gjelder beredskapen siste døgn, så sa jeg i går at problemene Babcock opplever innebærer at vi står uten beredskap på dagflyet i Alta, på basen i Tromsø, og på dagflyet på Gardermoen. I tillegg så har det vært noen tekniske utfordringer med flyet i Brønnøysund og i Bodø siste døgn. Når det gjelder statusen fremover, så vil den se omtrent lik ut frem til Babcock får orden på de flyene som har tekniske feil nå. Dagfly i Alta, dagfly på Gardermoen uten beredskap, og Tromsø uten beredskap. Det vi kompenserer med da, er at Babcock stiller i dag med to ambulansefly, propellfly, ett i Tromsø og ett i Alta. Det i Tromsø kan fly på kortbane. Disse flyene vil være i Norge frem mot helga. I tillegg så vil det da i morgen komme inn et svensk jetfly, også fra Babcock, som vil ytterligere styrke beredskapen i Norge. Vi har hatt en del aktiviteter gjennom dagen i dag. Det har vært mye oppslag i media rundt ambulanseflyene som Lufttransport har stående på bakken i Tromsø blant annet. Nå gjøres det en jobb overfor både Lufttransport. Vi har møte med Luftfartstilsynet for å komme til bunns i hva som må til og hvor fort det kan være aktuelt å få disse flyene operativ. Det som også jobbes med på ekstra ressurser er kommersielle jetfly fra utlandet for øvrig. Der er det en maskin som nå er i drift i Norge og er i ferd med å frakte pasienter internt i landet. I tillegg så kommer det en ekstra ressurs fra utlandet inn til Norge på torsdag. Så når vi kommer så langt, så har vi da fem ekstra ambulansefly i landet, i tillegg til det som Babcock stiller med i kontrakten med oss. Det har vært oppslag i media om at ambulanseflyene som Babcock opererer ikke kan lande på kortbane. Dette er en misforståelse som har vært omtalt i media tidligere. De Beach 250 ambulanseflyene som vi har avtale med Babcock på, de kan alle lande på kortbanene i hele Norge. Ja, siste døgnet har jo vært rolig på ambulanseflyfronten. Alle øyeblikkelige akuttoppdrag er håndtert. Vi har allerede for flere uker siden bedt foretakene om å melde inn uønskede hendelser relatert til pasienter relatert til denne situasjonen her. Vi har ikke fått noen avmeldinger
Og siste døgnet er det heller ikke rapportert. Nå må hvert foretak melde inn i våres beredskapssystem hver dag om det har vært uønskede hendelser eller hvordan beredskapssituasjonen er i de enkelte foretakene. Og vi, så langt har vi ikke registrert noen uønskede hendelser. Så fikk vi da kjennskap til at det var registrert 8 hendelser ved UNN på søndag. Disse gjennomgår vi i detalj for å se hva som ligger i det. Det kommer vi tilbake til ved en senere anledning. Så er det sånn at Babcock har begjært innsyn i disse 286 uheldige hendelsene som ble rapportert fra Universitetssykehuset i går. Disse hendelsene er Babcock ikke kjent med, og har begjært innsyn i denne dokumentasjonen. Helse Nord er heller ikke kjent med innholdet i disse hendelsene, og vi vil utbe UNN en redegjørelse hva som ligger i det. 286 forsinkelse og andre hendelser kan jo høres mye ut, men vi snakker her om stort og smått som er knyttet til hele operasjonen av 2300 ambulanseflyoppdrag, også det som skjer inne i sykehus. Så vi har utbedt oss en forklaring hva som ligger i disse 286 hendelsene som skal være registrert i avvikssystemet. Beredskapen er sånn som værsituasjonen er nå, så er vi innenfor det forsvarlige. Det er sånn at vi vet jo at det kan være mye vind og vær, og det er meldt. Men det vil også ha vært en utfordring uten disse restriksjonene som ambulanseflyene er satt på nå. Vi går som sagt igjennom disse rapporterte hendelsene i detalj, og vil komme med korrigering hvis det er sånn at mediebildet ikke stemmer med virkeligheten. Og jeg vet det har vært reaksjoner fra andre deler av tjenesten som kanskje ikke kjenner seg igjen i den beskrivelsen som har vært lagt ut i det offentlige rom. Hvis jeg kan stille et spørsmål. Det har vært altså Babcock, de jobber med å finne feil på de flyene som står på bakken. Har de kommet noe nærmere noen løsning i løpet av de siste døgnene? Den siste informasjonen jeg har er at de jobber fortsatt med å identifisere problemet, men de nærmer seg en løsning. Der er de også litt hindret av været innimellom. De får ikke gjennomført alle disse såkalte check-flights som de må gjøre for å isolere problemet. Men så snart de har fått gjennomført tilstrekkelig antall av de, så håper de har funnet løsninger. Så de leter altså etter feilen ved hjelp av prøve og lete, ja, prøve og feile? Ja, og så snevrer de seg inn etter hvert da, og bytter ut komponenter og litt sånt som gjør at de kan identifisere problemet. Men sier du at de er kommet nærmere en løsning? De kommer stadig nærmere en løsning enn de rapportene jeg får. Ja, hvordan kan du si det, at de kommer nærmere en løsning? Hva er det i rapportene som tilsier det? De detaljene må du nesten snakke med Babcock selv om, for jeg sitter ikke på de tekniske detaljene rundt dette. Du nevnte her i sted at det har vært kontakt med lufttransport. Kan du si litt mer om den kontakten med lufttransport, og når kan de eventuelt være på vingene? Jeg har ikke fått snakket med mine som har vært i kontakt med lufttransport enda. De har satt i møte der og sprang med en gang over i et annet møte, så det må jeg få komme tilbake til. Hvorfor har det ikke blitt tatt kontakt med lufttransport tidligere? Det har vært kontakt med lufttransport tidligere på uformell basis, mer uformell enn i dag. I dag har vi hatt et møte, men vi har hatt telefonisk kontakt med de tidligere. Hvordan er samarbeidsklimaet mellom dere og Babcock og lufttransport? Det må være bra. Altså, vi må kunne samarbeide med alle av oss tre imellom. Og vi har selvfølgelig også tett kontakt med Babcock rundt det å skulle operere lufttransport sine fly. For alle tre, vi, lufttransport og Babcock, må bidra i den sammenhengen.
Når vi leser i media om den flykrisen i Gåsøya, så får man jo inntrykk av at det er en krise. Men når dere står her, så høres det liksom ut som om dere dysser ned krisen litt og bagatelliserer. Altså, hva kan dere si om det spriket som vi som står utenfor oss og ser på opplever mellom de to måtene å se ting på? Nei, altså vi bagatelliserer ikke dette. Altså, som jeg sa i går, så har vi satt kriseberedskap, og den står fortsatt hit. Så det er en alvorlig situasjon, men siste døgn, det var det vi snakket om nå, hadde gått rimelig greit. Men det er klart at vi bekymrer for de to neste dagene, for værmeldingen er dårlig. Og da kan det være at det blir så dårlig at flyambulansen står på bakken. Vi leser i media at leger sier at det er bare et tidsspørsmål før det går liv på grunn av denne krisen. Hva slags kommentar har du til det? Ja, det syns det... Altså, det er jo mulig å kommentere det. Altså, uheld kanskje, og folk dør også under transport i normale tider. Men vi gjør, som jeg sa i sted, vi gjør alt det vi kan for at dette skal være så normalt som overhovedet mulig. Men det er en vanskelig situasjon. Hvor lenge kan Helse Nord godta at det er en vanskelig situasjon, sånn som det er nå? Ja, altså, så lenge den blir håndtert, og så langt så er den håndtert, så kan vi jo selvfølgelig godta denne situasjonen, og vi har jo ikke noe valg. Det vi håper på, det er jo denne kontakten med lufttransport, at vi har noe å tilby på lengre sikt, hvis dette viser seg å vedvare lengre enn vi tror. Det er klart, varer dette utover nyttår og utover mot vinteren, så har vi jo garantert et kjempeproblem. Men igjen, vi jobber kontinuerlig med å dekke opp den svakheten vi har ved at noen av flyene våre står på bakken. Som sagt så har vi nå straks 5 ekstra fly som vil surre og gå her oppe i nord. I tillegg til de flyene som tross alt går her oppe. Og helikopterne er jo uberørt av dette. Så akkurat i resten av uken her så vil vi faktisk ha en rimelig bra situasjon. Hvis Helse Nord kommer på banen, nei, hvis lufttransport kommer på banen og skal fly, hvem de sender regninger til? Ja, det må vi jo få avklart, hvordan vi skal gjøre dette rent praktisk. Om de skal gjøre det på egen kjøl, eller om Babcock leier dem inn, og så får vi bli enige om regningen i ettertid. Vi har ikke snakket om økonomi. I øyeblikket er vi opptatt av å få dette til å fungere så godt som overhovedet mulig. Ser dere noen bedring i beredskapen fremover? Kan man si noe om det? Ja, utifra det som jeg sa tidligere, så får vi flere ekstra ressurser inn nå. Blant annet 2 kommersielle jetmaskiner. Og sett i sammenheng med de 3 ekstra flyene som Babcock stiller med, så har vi da 5 ekstra fly frem mot helga. Og sånn sett så er det en bedring. Det som virkelig vil hjelpe, det er at Babcock finner feilen på de flyene som står på bakken og får reparert de. Kom det her, kan du si noe om det her? Hva kom som en overraskelse, de problemene som har oppstått de siste dagene? Ja, jeg er blitt utfordret på det tidligere. Tekniske feil på fly, det kan du ikke gardere deg mot. Det vil oppstå fra tid til annen. Akkurat den feilen som nå har rammet 4 fly, har vi sett tidligere i tjenesten. Men det er ikke noe alarmerende i seg selv med tekniske feil, så lenge de blir håndtert ordentlig. Det som Babcock nå må gjøre, er å saumfare 4 fly og finne ut hva som egentlig er feil. De konsentrerer seg om 1 fly for å identifisere problemet og få det reparert. Da antar de at de kan få tatt resten også. Og det er en ren sikkerhetsvurdering som ligger bak dette. Når det rammer en og samme tekniske feil, rammer 4 fly, så må du gjøre noe annet enn bare å reparere det ene etter det andre. Ja, da var det 2 spørsmål fra Klassekampen som går til Øyvind Juhl. Vil Babcocks betaling for tjenesten bli avkortet som følge av at andre har måttet dekke den inn? Det er vel litt det Lars Vorland var inne på, at nå bruker vi all tid og alle våre krefter på å sikre en best mulig beredskap, og så får vi komme tilbake til fordeling av ekstra regninger i etterkant. Neste spørsmål til Øyvind Juhl fra Klassekampen. Har Babcock fått regninger for de gangene andre har levert tjenesten?
vi får komme tilbake til økonomien på et senere tidspunkt når vi har oversikt over alt, tenker jeg. Det var vi. Ok, hvis det ikke er noen flere spørsmål, så bare avslutter vi. Så er vi tilbake i morgen samme tid. Så er vi tilbake i morgen på samme tid, samme sted.